Ola, kort, hva skjedde? Nei, han skulle jo fram der, men det var ikke plass. Så forrige renn så trakk jeg meg, men nå bestemte jeg ikke å trekke meg, så det ble litt... Vi var inne hverandre. Ja, for du er en sindig kar, men nå var du sint. Ja, jeg var lyset, for han kan ikke komme og dusse frem sånn, så prøve å ta igjen litt. Ta igjen, du.